Simon, hvis jeg har lyst til å rekke den bussen som går. En konkurranse, 6 kretser, 17 ulike speidergrupper, 15 lag, 1 by. Dette er Oppdrag Oslo. Åh, det var kjempespennende. Aldri tatt en slange før. Skulle den stå i døra, sa du? Nei, det skulle være mulig å komme inn. Og det skulle være tydelig mulig å komme inn. Og så føler jeg ganske sikker på å stå riktig i bygningen, men vi finner ikke noen folk, og det er ingen dører som åpner eller noe. Du har funnet, ja. Italiensk-norsk. Vi skal til pingpong. Vi skal til Akershus. Hva synes du om Oppdrag Oslo så langt? Det er veldig spennende og veldig artig, og ja, i går så satt vi på temaen med to papptallerkener med gelé, som vi skulle frakte til noen adresser, og hvor ofte er det du har med gelé på temaen? Det er litt gøy å gjøre sånn morsomme og artige ting som er vanligvis. Ja. Ikke, det er ikke så sosialt akseptert å gå rundt med en pakke gelé midt i Oslo. Spennende.